Reglene. Vi skal først kjøre en runde. Kaste noen baller opp i en bøtte. Hvis du bommer, så får du 5 sekunder tidsstraff. Hvis jeg bommer, så får jeg 10 sekunder tidsstraff. Det er visst fordi det er noen som tenker at kanskje jeg har kjørt mer enn deg, jeg vet ikke. Etter det, 3 runder, bom pinne, første mann til mål. Er du klar? Mm-hmm. Lykke til! Lykke til! Let's go! Nå så du rask ut. Jeg gjorde det. Ja? Ja, vi får se om jeg bare ser rask ut, eller om jeg faktisk er rask. Hallo, vi skal den veien der. Vi skal ikke inn der. Jeg kjører riktig. Jeg var litt usikker om jeg kjørte feil hele tiden. Det er ikke noe gøy å spørre deg. Er du klar? Ser du lysene? Ja. Da når det blir grønt, så kjører vi. Ok. Dårlig start. Helvete. Ok, nå må du bare ikke komme deg forbi med en gang. Det gikk ikke da. Det Egentlig så er jeg ganske flink til å kaste baller. Fy faen! Nei! Vi var egentlig like dårlige begge to. Jeg tror jeg bør gå hjem og øve litt mer på ballkast hvis vi skal ha det her flere ganger. Å, fy faen, jeg ligger! Det er veldig nervepirrende og veldig sånn du bare sitter der og venter på at er det min tur snart? Med en gang jeg fikk klarsignalet, så var det egentlig bare å kjøre på. Forspranget her. Åh, Silja bare ljuger. Han kjører dritfort, du. Eller jeg vet, jeg kjørte litt fortere enn Silja. Men hun var veldig god å kjøre. Jeg liker ikke å vinne når alle andre faller. Nei. Jeg liker bare å være best, ja. Når alle andre også er på sitt beste. Vi kan jo si at du kom først i mål i dag, i hvert fall. Ja, du vil ikke si så mye mer enn det. Men du prøvde å ta meg igjen. Ja, jeg prøvde alt jeg kunne. Du ble for rask, rett og slett. Ja. Det gikk fortere nå enn på oppvarmingen du gjorde. Det er selvfølgelig vondt å tape sin første challenge. Det er jo ikke noe noen egentlig ønsker. Og i hvert fall ikke mot et konkurransemenneske som Silje. Vi kommer sikkert til å snakke om det her i 20 år fremover i tid, ikke sant? Så jeg skulle gjerne vært foruten. Han sa han ga alt. Jeg vet at han er ikke noe glad i å tape, så han tapte ikke med vilje, har jeg i hvert fall fått konstatert. Så nei, den seieren her var helt nydelig.